skal til bestemor. Hun blitt syk. Du burde samle blomster henne. Det hadde hun blitt glad for. Ja, det var en god idé, det. Kom, skal jeg vise deg hvor blomsten er. Oi, du hadde rett! Faen! Det ligger en død person her, jo! Vi må ringe til politiet, da! Oi, så står min der. Veldig, hørte du det? Så stor ører du har. Hva er det du mener?